opphevde tyngdekraften ved stoppet, men nå slo tyngdekraften knallhardt tilbake. Du skal bli på bakken. Jeg tror ikke jeg hadde klart så veldig mye mer, faktisk. Når man ser det på slow motion, så tror jeg man vil se at jeg stryker over pista. Ja! Den sjuende øvelsen er hekkeløp. Der er det blitt bestemt at guttene skal løpe 110 meter. 10 meter lengre enn jentene, som også har lavere hekka. Og det har skapt reaksjoner. Men sånn er det sosialdemokratiet. Kvinner får starte foran, og selvfølgelig fremdarbeidere, homofile. Det er hvite heterofile menn. De må starte lengst bak og få høye hekker. Og det er Kari Slottsveen som skal løpe for Løvebakken, mens Ingrid Stenvoll har fått hekkedistansen for sporten på Tøfte Hansen i bane 3 for Tim Antonsen. Og for nytt på nyttgjengen så er det Jon Almås som er tent på å gjøre en fin ny prestasjon. I bane 4 altså. Og Rune Stenersen starter. Han ser at det er Ingrid Stenvoll som tar en suveren ledelse her. Hun har den flotteste hekketeknikken også. Lander tett bak hekkene, ser vi. Og jeg tror ikke at gutta, selv om de starter timen tilbake, greier å ta henne igjen. Og det blir en klar seier til Ingrid Stenvoll fra sporten foran Bård Tufte. Og så er det vel Jon Almås på en tredje og Kari Slottsveen på en fjerdeplass. Seier til sporten! Som vi ser, det er kjempestemning her i leiren. For oss så er dette et seiersprat. Da var vi glad i Bård. Jeg trodde kanskje jeg skulle klare å ta henne, men så fikk jeg den. Jeg hoppet på feil bein, og da holdt jeg på trynet. Det som er litt surt etterpå er at beina ble ikke sure, så jeg hadde nok en del mer å gå på. Men så begynte jeg å tenke på noe annet midtveis. Man har bruk for utholdenhet på slutten, altså. Jeg tror det. Selv om det bare er 100 meter? Ja, fordi at man blir veldig sliten etter 60, og dermed så er det 40 meter igjen. Ingrid Stenvoll ga sporten 3 nye poeng med seieren i dag, og dermed overtar sporten ledelsen i sammendraget med 13 poeng. I morgen er det hviledag. På mandag er det ny øvelse. Da får vi den første lagkonkurransen, som er stafett.